Takk for det, president. Først takk saksordfører for en grundig gjennomgang, og jeg synes det er viktig alle de mulighetene omkring fagskolen som blir påpekt og vist til. Det er et innviklet bilde, men det er et viktig bilde. Det er godt at det ikke er noe stor diskusjon om denne saken, i og med at hensikten er å skape grunnlag for at vi kan få et nasjonalt kvalifikasjonsrammeverk, og at vi kan se fagskolen inn i en helhet, både i forhold til høyere utdanning og videregående utdanning. Og vi ser vel kanskje, president, i disse dager, og slik som arbeidsmarkedet er nå, at det mer enn noen gang har vært, eller mer enn på lenge i hvert fall, har vært aktuelt å bruke fagskolen til å videreutdanne seg og etterutdanne seg. Det blir godt å se det i en helhet. Så er det sånn at jeg er veldig takknemlig for hver gang vi kan ha sak om fagskolen i salen her, for det er jo med og setter skoleslaget på dagsordenen. Og derfor er det godt at komiteen viser til at verdien av fagskolen som utdanningstilbud bør synliggjøres enda bedre enn i dag, og at sammenhengen mellom de forskjellige tilbudene bør samordnes. Det skal bli spennende å se hvordan en da kan involvere det nye fagskolerådet i dette arbeidet. Det tror jeg var et lurt grep, og jeg er glad for at det skal være på plass, og at de kan være med og se hvordan fagskoletilbudet kan utvikles videre. Både saksordfører og forrige taler gikk grundig gjennom en del av problemstillingene, så jeg skal gjøre det litt kortere. Men jeg har lyst til å peke på dette med finansieringen, fordi at det er viktig for oss. Jeg har merket at saksordfører synes det var underlig at vi både skulle følge med på det som skjer, samtidig som vi foreslår at finansieringen skal tilbakeføres til staten. Ja, det er nå en gang slik da, at vi vet hvilket mindretall vi sitter i, og i dag er det slik ordningen er, og da skal vi selvfølgelig følge den nøye. Men det siste året har gjort at det har vært veldig mange eksempler på og henvendelser på at den ordningen som nå er laget, ikke fungerer godt. Det er fylkeskommuner som har satt hele fordelingen av pengene ut til enkeltskoler, altså enkeltskoler eid av fylkeskommunen, som så skal fordele penger til fylkeskommunale skoler og private skoler. Så er dette riktig nok blitt påpekt av sentrale myndigheter at slik går det ikke an å gjøre det. Men det viser vel, president, noe av utfordringen omkring dette, at når en har både private og offentlige aktører, så er det vanskelig å overføre fordeling av pengene uten strengere retningslinjer til en av aktørene i det markedet. Derfor mener vi prinsipielt at finansiering av fagskolene bør tilbake til staten, og vi synes nok også at det hører hjemme der, i og med at det er overgangen til høyere utdanning fra det grunnskoletilbudet vi har i Norge. Det er umåtelig viktig for fagskolene å ha langsiktighet i finansieringen. Forutsigbarhet, det er viktig for å rekruttere elever, og det er viktig for å rekruttere kompetanse til disse skolene. Og den forutsigbarheten er der ikke per i dag. Og så opplever vi også at noen av de såkalte 6A-skolene som fikk tilbud om å gå over til å være fagskoler, ja, de var faktisk ikke inne i dette bildet i det hele tatt. Og det var det godt at regjeringen gjorde grep omkring i sommer, og fikk de inn på direkte statlig finansiering. Men så har jeg jo fått beskjed senest i dag om at en av disse skolene gikk da ned nesten 400 000 i finansiering, når de nå fikk brev om tildeling. Det er ikke spesielt forutsigbare rammer, og hva burde tilsi at de plutselig skulle miste mellom 300 og 400 000 i finansiering? Slik kan en ikke få drevet gode skoler, slik kan en ikke satse på skolene for fremtiden, og det må vi ordne opp i. Derfor blir det særdeles viktig at en i fremtiden legger mye vekt på finansiering av fagskolene. Høyre mener helt klart fortsatt at det bør over til staten. Og så mener vi også at en må gå grundig gjennom det og se hvordan en skal få dekket opp de reelle kostnadene som disse skolene har. Mange av de har spesialutstyr som koster mye penger. Jeg kan nevne helsesektoren,
som vi har stort behov for at disse leverer utdanning på. Jeg kan nevne maritim sektor, som var nevnt her før. Der er maskinutstyr på en del av de. Vi må finne et system som gjør at fagskoletilbudet blir et godt tilbud, med det utstyr som er nødvendig og riktig for å gå videre med den utdanningen. Disse punktene kommer vi nok tilbake til i budsjettbehandlingen senere i uken, men det som ligger i sakens realiteter i dag, er vi i hvert fall enige om, og det er et godt første skritt for å styrke fagskolene.